kjenner han jo de der. Ja, de har jo bare bygget selv, han. Ja. Han fikset han I går, da. Han skulle få han til å komme hit, da. Så kan du jo kjøre og velge fra fra der. Ja. Det litt moro, det litt. Nei, men hvordan det sånn I forhold til å merke det? Du sitter antagelig mer på Excel-ark, da. Merker du at det har vært noe veldig bra? Hvor ligger det på de andre? Dere har økning? Ja, på hele åpnet av dette. Men også med regionpensjonen. Den varierer jo litt. Ja, ja. Det var for enkelt. Jeg stod jo klar for det.